Følg med og se unboxing av Microsoft Surface Studio, maskinen du mest sannsynlig ikke har sett maken til før nå. Hei, Alexander her fra AGS. I dagens video skal vi se nærmere på Microsoft Surface Studio, Microsofts eneste stasjonære maskin i Surface-serien, med et unikt design og laget for et helt spesielt publikum. For denne maskinen er myntet på den kreative brukeren. Du som designer redigerer bilder, illustrasjoner, konstruerer eller redigerer film. Derfor tok vi med oss Tobias og Julie fra medieproduksjon ved Horten videregående skole og slapp dem løs på maskinen for å se hva de kunne få til i løpet av noen timer. Dette er et skikkelig beist å pakke opp. Microsoft Studio er stor. Det første du legger merke til er den store, flotte skjermen som nesten løfter seg selv opp av esken så fort du har tatt av lokket. Etter skjermen finner vi esken med trådløs mus og tastatur som matcher Surface-stilen. Her ligger også Surface-pennen som vi skal bruke mer tid på senere i videoen. Du skal også få se mer av denne karen, en spennende nyhet som heter Surface Dial. Helt til sist en enkel og grei dokumentasjon på hvordan du skal komme i gang og sette opp maskinen første gangen. Her syntes begge studentene at maskinen var enkel og klargjøre å sette opp. Oppstart av Windows gikk smertefritt og uten problemer, og begge to syntes at maskinen var intuitiv å ta i bruk. Maskinen vi har fått lånt av Microsoft Norge kommer med Intel i7 quad-prosessor, 2 TB Rapid Hybrid Drive for lagring, 32 GB minne og et Nvidia GeForce GTX 908 Mobile med 4 GB RAM som skal ta seg av den grafiske prosesseringen. Hele denne pakken ligger på omtrent 49 000 kroner. Det minste alternativet med en i5-prosessor, 1 TB lagring og 2 GB grafikkminne starter på ca. 35 000. All denne teknologien har Microsoft pakket ned i foten på maskinen. Et stilig og elegant design som først og fremst tar liten plass på skrivebordet, men som også ser veldig minimalistisk og flott ut. Selv om maskinen er stor, vil du fortsatt ha ganske god plass på skrivebordet. Bakpå maskinen finner du igjen de samme stilrende designene som fortsetter med hengslene og videre opp til å fylle hele skjermen. Apropos hengsler, så har Microsoft lagt inn mye ingeniørkunst i Surface Studio på akkurat disse. Du kan nemlig bruke disse til å justere vinkelen på skjermen, og da skjønner du at denne maskinen er laget for den kreative. Skjermen kan med lett håndkraft justeres i den posisjonen du ønsker. Du trenger ikke å låse den, men den står trygt i den posisjonen du har satt den i. Her får du mange muligheter til å jobbe kreativt med design, tegning og illustrasjon. Vår studentgjeng var rask til å teste ulike arbeidsvinkler på skjermen. Først og fremst var det tegning og illustrasjoner som gjorde best inntrykk, men også til tradisjonell Word Excel fungerte konseptet fint. Skjermen, som er på hele 28 tommer, har glassfront og er en 10-punkts multitouch-skjerm. Oppløsningen er på hele 4500 ganger 3000 punkter, som vises i et 3:2-format. Det betyr at du får noe mer skjermflate i høyden, som gjør at Word, Excel og andre applikasjoner får mer plass, slik at du får en større og bedre arbeidsflate å jobbe på. Skjermen er en berøringsskjerm, så du kan bruke både fingre, Surface Pen og den nye Surface Dial til å leke med kreativiteten på den store skjermflaten. Begge våre testere virket veldig fornøyd med fargeinngivelse og skjermkvalitet. Som du kan se har skjermen en ganske tynn profil. Forklaringen her er at Microsoft har gjemt det meste av teknologi i foten på skjermen som vi var inne på tidligere. Det gjør at skjermen blir ekstra imponerende å se på og bidrar til det lekre designet som jeg synes Microsoft har fått til her. Legg også merke til strømknappen og justering av lyd som du finner på siden av skjermen. Skjermen har også innbygget kamera og mikrofon for eksempel Skype-møter eller konferanser. I tillegg støtter kamera Windows Hello med ansiktsgjenkjenning som gjør pålogging i Windows enklere. Tastatur og mus kommer i matchende design som vi kjenner fra resten av Surface-familien. Keyboardet har god vandring og er komfortabelt å jobbe på. Du får med fullt numerisk tastatur, og en av tastene her på siden er dedikert til å elegant låse Windows på maskinen, slik at den ikke står åpen når du går fra den. Den trådløse musen har den samme gjennomførte Surface-designet, og ligger godt og komfortabelt i hånden når du bruker den. For at du skal få mest mulig stilren og ryddig opplevelse, har Microsoft plassert alle tilkoblingsmulighetene bak på baseenheten. Det er alltid greit å ha et ryddig skrivebord å jobbe på uten mye kabler. Her får du 4 stykk USB 3.0-porter,
hodetelefonutgang, SD-kortleser og en gigabit nettverksport. I tillegg får du selvsagt wifi og bluetooth inkludert. Vi har tidligere testet de andre medlemmene i Surface-familien med Surface-pennen som følger med. Våre testere brukte denne flittig til tegning og design og var veldig imponert med hva de kunne få til på kort tid uten å ha brukt denne tidligere. Det er tydelig at Surface Pen kommer mer til rette her dersom du vil være kreativ enn det den gjorde på de bærebare modellene, der den kanskje gjorde seg bedre til å ta notater. Og det tror jeg skyldes den justerbare vinkelen på skjermen som gjør det enklere å tegne. Som en naturlig partner til Surface Pen har Microsoft laget Surface Dial, en liten hockeypuck som genialt hjelper deg å velge farger og innstillinger når du jobber i applikasjonene. For å jobbe med tradisjonelt tastatur, mus samtidig som du tegner med pennen, flyter ikke like bra. Her kommer Surface Dialen til sin rett. Det blir mye mer naturlig og flytende å jobbe med den i venstre hånden på skjermen og pennen i høyre. Er du kreativ, kan Microsoft Surface Studio være det perfekte verktøyet som hjelper deg med å skape, få frem ideen du bærer på og slippe løs fantasien din. Er du innenfor denne målgruppa, bør du kanskje se nærmere på denne kostelige herligheten fra Microsoft. Trenger du bare en kontor-PC, er nok ikke denne du skal velge, dersom du ikke bare må ha den. Det var alt vi hadde for i dag. Legg gjerne en melding i kommentarfeltet på hva du synes om Microsoft Surface Studio. Likte du videoen og vil se flere, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.